side, but you'll always be my baby, though I'm leaving tonight. Hvordan er det du oppfører deg mot damene, du er? Du, jeg prøver å oppføre meg pent mot dame. Ja, men å dra midt på natta, sånn? Ja, men låta er ikke selvbiografisk. Du må ikke ta den før bokstavelig. Hva er det låta handler om? Det er vel bare i sin enkleste form en historie om en fyr som bedrar dama si og finner ut at han ikke har samvittighet til å bli der, så han drar. Så det er ikke deg, altså? Nei, det er ikke meg. Helt sikker? Ja, garantert. Kan du peke på noen direkte referanser fra denne låta til inspirasjonskilder eller idoler? Akkurat når jeg skrev den husker jeg ikke hva jeg tenkte på. Men jeg vet at når det var snakk om å spille den inn og produsere låta opp og gi den en produksjon og et lydbilde, ja. så var inspirasjonen veldig sånne klassiske pianoballader, litt sånn type Elton John, gammel Cat Stevens. Altså, du har piano, bass og tromme og en gitar og fiolina, og det er det. Morning has broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Men When Susanna Cries er altså en verdenshit. Men du satt og ruga på denne låta i 3 år. Og vurderte den ikke som aktuell kandidat på 2 album? Nei, jeg gjorde ikke det der og da i hvert fall. Og det er ofte sånn at de låtene man selv kanskje føler blir skikkelig bra i det man lager dem, ender ofte opp med å ikke treffe et eller annet publikum. Mens de låtene man har minst forhold til i det man skriver dem, treffer bredest. Kan du si noe om hvorfor dette er en monsterhit? Selve melodien synes jeg er ganske fin. Den har noen fine vendinger, og den gir seg ut for å være ganske standard. Men hvis du går inn i akkordstrukturen på den, så er det en del sånne litt spesielle ting som skjer, og noen vendinger og sånt som gjør at den låter bittelitt annerledes. Sånn musikalsk sett så synes jeg det er et av mine sånn finere øyeblikk, det synes jeg. Sånn teksten synes jeg, der synes jeg har skrevet andre tekster som er enda bedre. Har du jobbet hardt for å komme dit du er i dag, eller har du ligget på latsida? Jeg startet med å være seriøs med å lage demoer og prøve å få platekontrakt da jeg var 15 år. Og brukte vel nesten 10 år på å klare å komme meg frem til dit at jeg fikk en platekontrakt. Altså jeg spilte i band, vi lagde demoer og sendte til plateselskapene, vi lagde egenfinansierte plater, prøvde å få det gitt ut. Jeg flyttet til USA, prøvde å få platekontrakt der, jeg flyttet tilbake til Norge, jeg gjorde alt mulig. Til slutt endte jeg opp med å egenfinansiere den første platen min selv. Ja. Spille den inn selv for egne midler. Var tekniker, produsent og artist og alt. Og da fikk jeg min første platekontakt. Så jeg føler at I've paid my dues, som de sier i utlandet. Jeg føler at man kan sikkert si mye om meg, men jeg har i hvert fall gått hele den lange løypa. Da Espen Lind kom, så var han var en fyr man i musikkbransjen så litt skjevt på, flirte litt av. Jeg tenkte jo på Sway-perioden hans, med håret, og han har jo gjenoppfunnet seg selv sånn 3 ganger i løpet av sin karriere. Noe verre selvopptatt, narsisistisk forstyrret ung gutt enn Espen Lind har man sjelden sett, med en sånn selvfølelse og en selvtillit som lå tjukt utenpå. Showbusinessen i Norge er mye mer business enn det egentlig er show. Det er klart at det er ikke så rart at veldig mange norske artister ikke selger mye plate, fordi at de er veldig kjedelige. De er ikke dårlige. Norske gitarrister spiller like fort som amerikanske gitarrister, men det er bare underholdningsverdien er like null. Espen Lind har jo blitt mer voksen i stilen, kanskje blitt litt kvitt det der ungdomstemplet sitt og med dreads og sånn, og fått en litt annen stil og forandret. Det skiller seg også i musikken som han lager nå også. Og så har han utviklet seg fra å være en sånn være som kjempe, nesten riksklyse, til å være verdens mest sympatiske og kloke og erfarne artist. Det er en transformasjon som er mye å lære av for mange, tror jeg. Espen Lind har vunnet Spellemannprisen hele 5 ganger, og i 2008 vant han den aller gjeveste prisen,
årets spillemann. Jeg synes jo han sitter med flere sterke kort. Det ene er selvfølgelig det at melodiene hans er sterke i seg selv. De kan synges av andre, de kan, altså de bærer uansett, og nå snakker jeg uansett hår og tiår og skarptrommelyd. Og så har du det at han er en sykt god sanger. Han kan gå over i falsett, og han kan waile, og det er i orden. Hitskolen, lær å lage en hit med Ravi. Dagens tema, falsettsang. Syng med den stemmen du har, er det noe som heter. Men du har faktisk to stemmer å velge mellom. Du har normalt stemmeleie, og så har du falsettstemmen din. Den er litt lysere, litt mattere, og låter kanskje litt som en fløyte. Vi får jo lyd ved å frambringe vibrasjoner ned i stemmebånda i halsen. Og kort fortalt så bruker vi hele stemmebåndet i normalt leie. Mens vi i falsett isolerer en del av stemmebåndet og frambringer vibrasjoner i denne isolerte, kortere delen, derav den lyse stemmen. Det høres kanskje litt vanskelig ut å gjøre dette nede i halsen, men de fleste av oss klarer å gå over i falsett nesten uten å tenke på det. Det vil si, de fleste menn, kvinner, har ikke to stemmeleier. Sorry, damer. Hvilke effekter kan vi frambringe med falsett? Det kan låte litt komisk. Det kan låte ganske sårbart. Eller rett og slett guddommelig. But you'll always be my baby, though I'm leaving tonight. Ja, du framfører låta veldig bra, og den handler om noe som veldig mange er opptatt av. Men hva med komposisjonen, håndverket? Jeg tror det er på tide å snakke med et annet vidunderbarn. Den første starten der er en stigende linje som stammer fra veldig, veldig gammel musikk. Han hopper over den. Så han hopper over. Så den noten der blir borte. Og i Astor så er den noten han hopper over, av alle ting, leretonen. Det er den tonen som kona til Grieg spilte for at han skulle stå opp. Når Grieg sov middag, så spilte kona til Grieg. Så lå han og verket, altså. Måtte han opp og spilte han! Til slutt. Så var han oppe da, ikke sant? Morsomt. Men tenk deg for eksempel å slutte Ja, vi elsker. Du må jo få med den slutten, ikke sant? Men Espen Lind, han dropper den tonen. Han dropper den tonen i starten. Hopper over den. Og skaper umiddelbart en lengsel etter noe. Og så kommer... igjen... et annet sted enn man venter. Han går alltid krokvei. Han går alltid et annet sted enn man skulle tro han skulle gått. Og hvis musikken da kan virke naturlig og samtidig forbløffende, da har den truffet noe helt essensielt, som jeg mener er en ingrediens i landeplagefaktoren her. Men dessuten så har jo Espen Lind en fantastisk stemme, da, som man kan bruke i et kjemperegister. Han orkestrerer låta. Han er nesten... Susanna, også sånn rent følelsesmessig, i det lyseregistret. Så han er nesten en damestemme i det lyseregistret. Og så er han en mannstemme igjen, og han skal liksom kommentere hva Susanna gjør for noe. Ja. Så du får en sånn merkelig dualisme, hvor han tar to roller i besittelse på en gang. Og det er inntrykk på meg i hvert fall. Så Espen Lind, han fører dialog med seg selv, og han går uforutsette veier, så han skaper ganske enestående landeplager. Da. Han gjør det. Har Espen Lind funnet en hemmelig oppskrift?
Ja, altså, jeg tror han har det. Og jeg tror oppskriften er å være uforutsigelig. Vi vet at han er uforutsigelig. Men nettopp det gjør at vi ikke vet hvordan han kommer til å handle neste gang.